Gardermoen et sted veldig mange nordmenn, og spesielt østlendinger, har et forhold til og har vært. Når jeg sier Gardermoen, så tenker kanskje du reising, ferie, pakke trillekofferten, og ikke dragoner med sverd, eller yrende folkeliv på 1800-tallet, eller tvangsarbeid og fangeleir under krigen. Fordi at neste gang du sitter i flyet ditt, klart for takeoff på rullebanen, eller du triller trillekofferten din i flyterminalen, så er du faktisk på historisk grunn. Og i dette foredraget her så skal jeg gi deg noen smakebiter fra denne historien. De historiske bygningene som danner et tun på Ullensaker museum er levninger etter historien på Gardermoen. Men ingen av bygningene har stått akkurat her opprinnelig. De er alle flyttet hit fra andre steder på Gardermoen. Så for å få en forståelse av hva som har vært her før, så går vi først til kartet. Hovedflyplassen Gardermoen, som vi ser på dette kartet, ble åpnet i 1998. Her ser vi to rullebaner, et stort terminalområde og ingen særskilte historiske spor som peker seg ut. Men hvis vi ser på dette eksersjerplasskartet fra 1925, så ser vi straks et annet bilde av Gardermoen. Her ser vi et stort militært område med ulike militærforlegninger, med navn som Opplandsleiren, Artillerileiren, Akershusleiren, vi ser sykestaller og indentanturleir, Haugene sykehus, sanitetsleir, og helt i venstre hjørne, Lilleplassen. Og det her på Lilleplassen, hvor Ullensaker museums lokaler ligger i dag, at vi skal begynne fortellingen om Gardermoen. I 1740 ble Lilleplassen rydda og klargjort som eksersisplass. Før dette hadde eksersisen, eller militærøvelsene, foregått på kirkebakkene, men så ble det etter hvert behov for større plass. Lilleplassen lå nær gårdene Sundby og Garder og ble rydda i ulent skogsterreng. Det var Vestre Romerikske Dragonkompani som hadde tilhold her. I 1787 blir plassen utvidet med Friedrichsfeld, eller Fredriksfeltet. Plassen var 320 mål, og her holdt Nesiske Eskadronen og Nannestadske kompani til, og etter hvert også det akershuske ridende jegerkorps. Militærøvelsen foregikk på sommeren og kunne vare fra 14 dager til 3 uker. Eksersisens formål var å gjøre soldatene stridsdyktige. Det ble brukt mye tid på våpentrening, og dragonene skulle beherske hesten og kjenne fotfolkets taktikk. Og det var ganske vanlig at dragonene lærte de vesentligste prinsippene av ridekunstens militære taktikk uten hest. Hester fikk man bruke på større samlinger og øvelser, sånn som de på Lilleplassen. Og det var ikke ufarlig, så skal man tro en av dem som hadde ansvar for opplæringen. Treningen var nødvendig, så at de ikke skulle brekke både arme og ben, som visst må skje når dragonerne ikke øves i at ride i sluttede kompanier, i det minste før enden de skal manøvrere en eskadron og ut i et korps av 150 hester. I begynnelsen ble kun telt satt opp på eksersjerplassen, men etter hvert som øvelsene vokste kom de første bygningene. Disse første bygningene var lagerbygninger kalt telthus, og et slikt finnes på Ullensaker museum i dag. Mellom hver militærøvelse så trengte man et sted å ha et sted å lagre det militære utstyret, våpen og forskjellige utstyr. Og i begynnelsen så gjorde man dette her inne i kirkene. Men etter hvert så ble det satt opp sånne stabbursaktige hus, kalt telthus, som man kunne lagre utstyret i. Og når man begynte å bruke eksersjerplassene, så flytta man telthuset fra kirkebakken og til eksersjerplassen. Det huset, telthuset som står her på Ullensaker museum, det har stått i militærleiren på Gardermoen, men vi vet ikke om det noensinne har vært på Lilleplassen. Unionen med Sverige i 1814 førte til en ny hærordning og kraftig reduksjon av den norske hæren i 1818. Kong Karl Johan var kanskje redd for at et sterkt norsk forsvar kunne brukes mot Sverige. Men fra 1850 så begynte interessen for et norsk forsvar å øke igjen.
Gardermoen utviklet seg til å bli det stedet hvor de større militærmanøvrene ble avholdt. I 1852 så ble den første store øvelsen avholdt på Gardermoen med 2000 mann og 400 hester. Og den posisjonen som landets største eksersjerplass beholdt Gardermoen til langt ut på 1900-tallet. Dette bildet viser en øvelse fra 1906. Og etter hvert som øvelsene vokste, så vokste også leiren. På 1860-tallet etablerte intendanturet, kavalleriet og artilleriet egne leirer, slik man fortsatt kunne se det på kartet fra 1925. Intendanturleiren var en av de første leirene som ble anlagt. Den og sykestallene lå rett vest for utkjøringen fra Gardermoen mot E16 i dag. Og her sov soldatene lenge i telt, så de første bygningene her var magasiner ment for oppbevaring. Og et av de magasinene som sto i intendanturleiren står i dag på Ullensaker museum. Det er et kornmagasin som ble bygd i 1814 og flyttet til Gardermoen i 1866. Og mat måtte de jo ha. Til øvelsene kom vernepliktige fra hele Østlandet som skulle holdes med mat. Og med militærleirene og de store ansamlingene av soldater fulgte også arbeidsplasser både for lokalbefolkning og tilreisende. Kjøring av høy og transport av personer og ulike typer håndverk var nødvendig, for eksempel salmakere og hesteskjærere og syersker til uniformer. Og selvfølgelig var det viktig med salg av mat og drikke og andre varer. I begynnelsen foregikk dette salget i små boder og disker satt opp rett utenfor leiren. De som solgte ble kalt marketentere, og hos dem så kunne man få kjøpt både såpe og papir og fyrstikker, men også kaffe, tobakk, øl og brennevin. I samtiden skal leirene ha blitt kalt lystleirer, og ikke helt uten grunn. De militære øvelsene hadde ofte et trekk av fest og høytid over seg, med uniformer, oppvisninger og kongelige besøk. På kveldene var det ofte soireer for offiserene med inviterte damer, og hos de menige soldatene skal det ofte ha gått enda festligere for seg, med både musikk, underholdning, dans og fyll. Forfatteren Christian Krag skal ha skrevet at soldatene ofte pleide å bruke kvelden til å parodiere både generaler og offiserer og hele øvelsen. Avdelingen eller troppen ble delt opp og gitt forskjellige roller i skuespillet, og noen soldater ble utpekt til å være offiserer, mens kavalleriet bestod av soldater som krabba på alle fire med kamerater på ryggen. Antallet marketentere og andre sivilister tilknyttet militærleiren økte fra år til år, og salgsbodene deres ble etter hvert faste institusjoner. Og slik oppsto det lille tettstedet Østerrike med kaféer, butikker, hoteller og flere fotografer. Østerrike bestod av hovedgata Østerrikegata og parallellgata Bakgata, slik vi ser på denne skissen. Østerrike lå øst for militærleiren, til høyre for Akershusleiren og artillerileiren på eksersjerplasskartet fra 1925. På dagens kart ville Østerrike ha ligget i sidegata til innkjøringen til flyterminalen. Østerrike er jo ikke med på kartet fra 1925, men jeg har fått hjelp fra historiker Gunnar Horvrak til å peke ut nøyaktig hvor Østerrikegata og Bakgata lå. Her står vi i det som var en sidegate mellom Østerrike og Bakgata. På andre siden av veien, for der hvor vi står, lå Østborg Hotell. Det var regnet for å være et av de fineste hotellene i Østerrike og ble bygd i 1912. Hver sommer bodde det offisersfamilier her. Lenger ned i Østerrikegata hadde fotograf Halvor Haslerud atelier og fotoforretning. Han var aktiv mellom 1896 og 1942. Mange av soldatene på Gardermoen de ønsket å få tatt et bilde av seg selv i uniform. For å ta med hjem, fotograf Haslerud tok mange slike bilder. Omtrent der hvor Gunnar og jeg står, lå Østerrikegata 13. En av de få gjenværende bygningene fra Østerrike. Østerrikegata 13 ligger i dag på tunet ved Lilleplassen, og fungerer som kontor- og utstillingslokale for Ullensaker museum. Og i nærheten av Østerrikegata 13 ligger også den andre bygningen som er igjen etter den sivile bebyggelsen på Gardermoen, nemlig Furua.
Dette lille huset her kaller vi i dag for Furua. Men egentlig så var Furua et litt større område som bestod av i hvert fall tre hus. Som lå inne på der hvor flyplassen i dag, inne på flyplassområdet. Og Furua ble kjøpt av Ludvig Carlsen, eller Ludvig Trondhjemmer som han ble kalt, i 1920 som vinterbolig til seg og en veldig stor familie. Så de overnatta her, eller overvintra her, i mange år. Sammen med Østerrikegata 13 så Furua en av de ikke-militære bygningene på museumsområdet. Så det dokumenterer den sivile aktiviteten som vokste fram rundt militærleiren. Og Furua fødestedet til Ludvig Carlsen, som barnebarnet av Ludvig Trondhjemmer Carlsen, som var den som kjøpte huset i 1920. Furua restaurert tilbake sånn som det var på 20-tallet. Man har fjernet tilbygg, så det opprinnelig med gang, kjøkken og stue. Og så det møblert med møbler som samlet inn fra familiemedlemmer og fra Glåmdalsmuseet. Men hvor sto Furua opprinnelig? Historiker Gunnar Horvrak var den som ledet flytteprosessen da Furua ble flyttet til museet. Og han tar med meg til stedet. Vi i Kapellveien, ovenfor bensinstasjonen Circle K, øst for flyplassen. Her sto Furua i et tun med to andre bolighus. Familien til Ludvig Carlsen bodde i Furua frem til 2. verdenskrig, da de måtte flykte til Sverige. Da ble Gardermoen overtatt av tyskerne, og en dyster del av Gardermoens historie begynte. Tyskerne hadde store planer for utbygging av Gardermoen til landets største flyplass, og det medførte et stort behov for arbeidskraft. Både sovjetiske krigsfanger og sivile ble sendt til Norge for å gjøre tvangsarbeid under 2. verdenskrig. Over 100 000 sovjetrussere fra ulike republikker var her i Norge under krigen, og ca. 13 700 døde her i løpet av krigsårene. Det flere enn antallet nordmenn som døde av krigshandlinger under krigen. På Gardermoen ble det anlagt tre større fangeleirer mellom 1942 og 1945. Fangene ble satt til fysisk krevende arbeid som veibygging, trefelling, grunnarbeider for taksebaner og flyoppstillingsplasser. Den største leiren, Kvistebo, lå rett overfor dagens SAS-museum. Gunnar Horvrak har tatt meg med dit. På dette jordet lå Kvistebo. Horvrak forteller at forholdene i leirene var forferdelige. Sult, sykdom, umenneskelig slit og mishandling var fangenes hverdag. Lokalbefolkning har fortalt om syke, utsyltede og dårlig kledde fangegrupper på vei til og fra arbeid midt på vinteren rundt omkring her på Gardermoen. Da Milorg og allierte styrker i mai 1945 åpnet leirene, fant de over 2500 fanger i området. De aller fleste i svært dårlig forfatning. Horvrak forteller også at i nærheten av leirene ble funnet flere gravplasser. Han viser meg et sted i nærheten hvor det har funnet sted flere henrettelser av fanger fra Kvisteboleiren. Han peker også ut et sted hvor det senere ble oppdaget beinrester under veiarbeid. Beinrestene ble datert til krigsårene og stammer fra fanger fra Kvistebo. Nå vi tilbake der vi startet, med det moderne kartet over Gardermoen. Vi har vært igjennom noen av de historiene som ligger skjult i skyggen av flyplassen. Vi har snakket om Lilleplassen, militærforlegningene nær dagens flyterminal, Østerrikegata, Furua og Kvistebo. Og dette bare noen av de spesielle og historiske stedene knyttet til Gardermoen. Neste gang du har anledning til å fly, husk på at du på historisk grunn.